Ja, i likhet med alle andre episoder av dette programmet har vi bedt deltakerne ta med noe som legges i dagens premiepott. Vinneren av programmet får med seg alt i da denne potten hjem. Ja, det er riktig. Og du kan faktisk få lov til å si hva oppgaven er i dag, Olli. Ja, tusen takk. Det synes jeg er hyggelig. I dag så fikk gjengen i oppgave om å ta med den mest praktfulle, skinnende tingen. Den mest praktfulle, skinnende tingen som dere da er i besittelse av. Jeg er spent på å se det. Hvem er det vi skal begynne med her? Har vi et lite forslag? Jeg vil ha et forslag. Vet du hva vi gjør? Vi begynner med Martin. Ja. Altså, mest praktfulle, skinnende tingen er jo definisjonsspørsmål. Er det det estetiske man går etter, eller er det et minne? Oi. Dette er Sondre. Og dette her er det mest praktfulle, skinnende tingen jeg har i mitt hjem. Sondre? Sondre, ja. Jeg var og gikk tur i Oslo i fjor sommer, og så var det Sondre som sto på gata alene. Og vi lever i jævla hardt samfunn, dere. Tror du ikke jeg går bort til Atle? Jeg går bort. Oi. Jeg setter meg og kneet og spør hva som skjer. Du gikk bort til Sondre og spurte hva som skjer? Ja. Hva skjer? Og så sa mamma. Hva skjer? Hvor er mammaen min? Ja. Jeg bare, vet du hva? Vi skal finne mammaen din. Så tok jeg med Sondre hjem. Gredda han ga han mat. Ja. Men du blir jo bura inn for sånt, tror du ikke? Det lukter enten 0 eller 5 poeng av den historien der. Men tok du det bildet før du gredda han? Han ser ikke veldig gredd ut. Har du lov til å vise bildet? Har du fått lov? Har du hørt med mor til Sondre? Ja. Om dette her? Om du kan vise bildet. Jeg har ikke spurt. Det var rart når jeg skulle av. Dette må sleddes. Ja. Dette må sleddes. Jeg tror du må kanskje sledde det. Dette må jeg tenke litt på. Ja. Dette er helt umulig. Dette må inn til behandling, og så må jeg se på hva dette, for ikke følger dette skal få. Du skal få hvile nå, Martin. Ja, hvile. Nå kan du få hvile. Ja, vi må gå videre. Jeg trenger flere eksempler her. Kristine, hva har du med? Det som er fint er at den mest praktfulle, skinnende tingen, det kan være hver og en av oss med dette hjelpemidlet. En glittrende badebombe. Badebombe? Ja, så hvis du for eksempel, Atle, tar med denne i badekaret, så vil den farge hele vannet, og senere hele din kropp. Og du vil stige opp derfra med din nakne kropp, forgylt. Ikke bare hodet, sånn som her, men hele deg vil være den mest praktfulle og skinnende tingen. Det er akkurat det jeg trenger. Ja. Ja, takk for to veldig forskjellige bidrag. Så langt skal vi prøve. Er det mulig at du kan få rettet litt opp i dette her, Henrik? Vi får se. Jeg har tatt med noe som jeg normalt altså får... Altså, ikke kjeft for, men det er ofte litt sånn upraktisk i hvert fall TV-produksjonen. Man må gjerne gjøre et stopp og pudre. Ja. Og nå tenkte jeg skulle få gjøre dette i min forse. Så et øyeblikk her nå. Så skal vi... Du kan få litt ekstra lys. Oi! Det er gøy. Ja. Ja. Det er jo... Det er skinnende. Pleier du å gjøre det? Jeg pleier å gjøre... Og polere skallen? Dette? Ja. Dette gjør jeg ikke ofte. Men jeg kommer til å begynne med det, for det er ganske... Det er på et eller annet vis deilig. Det er sikkert deilig å ta på. Martin, kan ikke du ta og kjenne om det er så deilig å ta på? Jeg har så lyst til det. Ta på Martin! Ta på Martin! Kjenn, sier jeg! Ta meg på huet, Martin! Akkurat. Tenk på Sondre og ta på meg, ta meg på huet! Det måtte Henrik gjøre på sin far, og nå skal du gjøre det på... Nesten far. Hva synes du? Ja, det er deilig på feil måte. Ja, det er det. Jeg tror det. Altså, oppgaven er definitivt løst. Ja, bra. Ja, den er definitivt løst, Harald. Jeg har hytte på Sørlandet. Ja. Og der har vi et stort problem når vi er på ferie der. Det er fryktelig mye flott der. Og flott fester seg på beina, kryper oppover. Det er et lomst liten parasitt. Ja. Og så setter de seg fast på uhamslige steder. Jeg våkner midt på natta, og det klør. Og jeg vet at nå har det festet seg en parasitt. Da har jeg heldigvis denne vidunderlige, skinnende lille tingen. Som jeg er så avhengig av når jeg våkner opp om natta da. En pinsett for å nappe ut disse krypene som sitter fast. Så det jeg gjør da, er at jeg legger beina opp etter veggen, for de setter seg fast der vi ikke kommer til. Så legger jeg mobilen, så jeg kan filme og se. Er det viktig å snu kamera mot,
Og så bruker jeg denne her, og så tar jeg ut og jeg to eller tre hver eneste natt med denne vidunderlige skinnende tingen. Ja, jo. Det er nydelig, Harald. Janne, ja. Har du det her? Jeg har denne lille enkle saken. Ta-da! Det er jo selveste den gylne tiger. Ja. Som kaptein Sabeltann har vært på jakt etter mange ganger. Det er selveste kaptein Sabeltann sin gylne tiger. Wow! Den er litt tung. Jeg merker at det, og jeg skulle ønske du gjorde inntrykk på meg. Hadde du vært greven av Graal, så hadde du vært veldig ivrig, for han er ute etter den. Jeg har ikke sett Sabeltann. Nei, men det kan vi ordne, Atle. Ja, da, men det er greit. Jeg får bare tro på resten av publikum her, fordi ja. Jeg har sett det. Det virker som om dere kan bekrefte at dette er den ekte vare. Ja. Fantastisk! Ja. Ja, jeg synes det tok seg veldig opp her. Ja. Jeg synes det er veldig vanskelig å gi poeng til enkelte her. Jeg begynner med deg, Martin. Husk nå. Ja. Indre. Ja, jeg er klar over det. Sterkere enn ytre. Og jeg står mellom å måtte tro på det og ikke tro på det. Jeg tror ikke på det, så du får null poeng. Null poeng? Ja, du kan få ett poeng da, for forsøket. Men jeg tror ikke historien er sann. Hadde den vært sann, så hadde du selvfølgelig smeltet av meg helt. Lover du at den er sann? Greit. Såpa, to poeng. Ja. Og pinsetten for tre, Harald. Fire poeng, Henrik. Det skal du få. Du skal få fire poeng for skallen din. Jeg er litt glad i den selv, men det blir jo selvfølgelig fem poeng til han. Ja, det gjør det. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!